Laura. Laura Isaks. Unnskyld, er din datter han gamle fine konsul Isaksen? Datter til? Han fine gamle konsulen. Ja, visst. Kan de se det, kanskje? Ja, det kan jeg se med en gang. Når jeg spurte ham, så sa jeg ikke Laura Isaksen. Hvor var det de var ifra, sa de? Nei, jeg er fra Ullerdal. Har de stor gård, er det? Ja, det er mye stort i Ullerdal, ja. Spør sånn. Hva er det som går med den der spanderingen din, da? Kunne jo rive jeg en flaske brus, kanskje? Brus? Ja. Nei, spør den åpne ordentlig, ikke? En Lysholm, for eksempel. Lysholm? Jeg kjenner ikke han. Så skal jeg presentere deg for den. Holder og ikke river i vøl, så min gode venn Kristian er venn, prokurist Olsen ved firma O.C. Bensen her i Trondheim, Brugrat-Siger. Prokurist Olsen? Kjenner jeg han? Ja, meget vel. Han er en ordentlig fugling. Han skylder meg for mange netter. Mange netter skråt. Ja, så er de nattevakt, jeg. Men jeg er ikke redd. Det er bra det, omfru. Skal ikke være redd, ne. Jomfru? Ja, visst. Kan du se det, Børsa? Visst jeg er jomfru, det har jeg vært ifra jeg var tid. Fra jeg var en nøvestor har jeg natt spart min konfekt. Enkelte kvinnfolk kaprer den første og beste som fri. Bare dem blir kjora fast og fortøyd, er dem fornøyd. Alt dem ville kalle seg fru og ha det maklig og lett. Nå skal han forsørge meg, forsørge meg til dett. Nei, jomfru Laura, spare på din så lenge hun kan. Jeg går inn på frihandel, så det smell. Parkens jomfru skjær. Jomfru Isaksen. Hvem kjemem krypenes til på sine knær. Jomfru Isaksen. Hvis det er jomfru, salen og lyktene tenner i byen, da kommer Laura gliendes gate langs, ute på sjans. Men visst og du at æter ditt takkes med Per eller Pål, nei, en måte noe minst for oss som en bør. Sjefsdirektør! Den som først skal omme Laura, din salighet må heist.